Tusen takk. Tusen takk for alle applaus som vi regner med at vi får der hjemme. Vi er altså the real thing. This is the real thing. We're gonna do the rest in Norwegian. Sorry for all people abroad. Det var en låt som heter Backdoor Creeper som jeg har skrevet. Vi skal fortsette med en Afrika-inspirert låt som heter Wimbua Jua, som jeg også har lagd. Titlen er på Swahili. Det var det jeg skulle si. Wimbua Jua, det betyr sang til solen, så da blir det sol i morgen, håper vi. Thank you.
Ja, takk for det. Det var Wimbowajua, som betyr sang til solen, altså. Ja, vi sitter jo her og gjør en livekonsert. Det er litt uvant for oss, som vant til å ha publikum opp på instrumentene nesten, hoiende og klappende og på scenekanten til og med. Så det er uvant og veldig spennende. Spennende tider på alle måter. Ja, og vi er veldig takknemlige for dem som vil komme med et bidrag. Vi har sånn info her nede. Og del gjerne denne streamingen med venner. Vi trenger å bli sett og hørt, for det er veldig merkelige tider. Alle våre jobber har dette bort, så nå sitter vi her. Så det er hyggelig. Vi skal ta en låt av det. Jeg kan jo si hvem vi er først. På saksofon har vi Dave Edge. På gitar, Staffan William Olsson. På trommer, Hermund Nygård. Og jeg heter Palle Vangberg, jeg spiller orgel. Vi skal ta Hammond B3 orgel for sikkerhets skyld, med bass her nede i bass nede på gulvet. Så vi skal fortsette med en låt av Dave som heter Relaxing at Smoke. Thank you.
Takk for det. Det var Samba, nei det var det ikke, det var Relaxing at Smoke av Dave Edge. Vi skal fortsette med en låt av Staffan som heter Samba de Olsson. Thank you.
Det var Samba de Olsson av Staffan. Vi skal ta en litt rolig låt, også skrevet av Staffan. En låt som heter Tumbleweed Fandango. Det var altså Tumbleweed Fandango. Vi skal fortsette med en liten blues som jeg lagde for lenge siden på en av våre tidlige plater med The Real Thing fra 93, tror jeg. En låt som heter One for the Road.
Litt applaus bortafor veggen her. Det var altså One for the Road. Vi skal roe oss ned litt med en ballade som jeg har skrevet. Den heter My Song for You. Thank you.
Ja, takk for det. Håper dere sitter bra der hjemme i sofaen og har noe godt i kaffekoppen eller i glasset. Vi har kommet litt over halvveis og nærmer oss vel en avslutning. Ja, noen låter til. Og som jeg sa tidligere, så er vi takknemlige for et lite bidrag, hvis det er sånn, at det passer. I hvert fall at dere kan dele streamingen og sånn. Og vi trenger å bli sett og hørt, som sagt, og trenger å overleve. Vi skal fortsette med en litt raskere låt, en låt som Staffan har skrevet. Den er også fra 93, er det ikke det? Fra andre platen vår, tror jeg. Den heter altså Red Alert, så heng fast i godstolen. Thank you.
Svingene. Det var Red Alert. Vi skal roe oss ned litt med en annen låt, en låt som Dave har skrivet. Det kommer en låttitel underveis. Okay. En, to, tre.
Ja, tusen takk for det. Jeg synes vi hører masse applaus. Ja, der var det litt applaus. Så bra. Vi skal avslutte. Dave Edge, Staffan William Olsson, Hermund Nygård, Palle Wangenberg. The real thing, remember the name. We'll be back. Vi skal ta en låt av Staffan som heter, altså... Chicka boom boom ah yeah chicka pop pop boom ah chicka boom boom ah yeah chicka pop pop boom ah Boom boom ah yeah chicka boom boom, boom ah chicka boom boom ah yeah chicka boom boom, boom ah chicka boom boom ah yeah Yes.